get back home. Once there was a way to get back home. Sleep pretty darling, do not cry, and I will sing a lullaby. Svaret. Sådan er det. Hej, far, glæderen. Hej, Leile. Går det bra, Kaja? Går det bra? Ja, hvordan var det hos deg? Oh, det var overvældende. Det var kjempegøy. Ja. Ja. Vet du hva, Kaja? Du er stjerne, altså. Tusen takk. Nå kom tårna. Det der var helt fantastisk å høre på. Og jeg må si at foruten mitt eget lag, som selvfølgelig det beste laget, så du en av de aller sterkeste deltakerne i konkurransen. Men, i begynnelsen, dette det noe som du pleier å overkomme lett, så hørte jeg at du brakk. Så jeg lurer på, er du syk, sliten? Dårlig i stemmen? Nei, da jeg ikke det. Jeg bare litt nervøs. Det er bare nerver, ja. Ja. Nei, men, kanskje litt tørr. Nei, men, ja. Men det verste var at du gjør aldri sånn. Nei. Men jeg likte det. Okay. Fordi du bare viste menneskelighet. Ja. Da fikk jeg se det i deg. Nei, vet du hva? Jeg synes du var så bra. Så du burde virkelig, virkelig være stolt av deg selv, Kaja. Ja. Tusen takk. Virkelig. Så ja, helt enig med Josef. Men det er utfordringen. Da er det bare å tørke tårene, Kaja. Ja. Ja. Er det ikke noe som har papir, er du, Josef? Du, det var det jeg tenkte. Du la meg komme opp med papir, men ja. Ikke Morten snakke med. Ja. Det er utfordringen for en som har ditt tekniske nivå, som er, for du er musikalsk brilliant. Du er jo veldig på plass hele tiden. Så utfordringen for en som deg, det er jo nettopp å leve med det, å klare å slippe taket i den kontrollen, den stålkontrollen. For du gjør ikke det du har uten å samtidig ha kontroll. Så det har du. Men det å få det der til å snuble på riktig måte, og sånn også, det er der det virkelig begynner å bli spennende. Vi skal si tusen takk til Kaja. Takk for kjempeinnsats. Vil du ha Kaja med videre? Taster du ut alle ni senere.